3. februar da, 2023. Og det har kommet litt snø. Og jeg er ferdig med å måke hjemme. Så nå skal jeg opp der broderen bor og måke litt der. Regner jeg med. Broderen er i Thailand. Og de han leier hos da, de er et eldre par. Så de blir glad for litt hjelp. Så får vi se hvordan det ligger han der. De har vel meldt snø i morgen også. Men så skal det bli litt mildvær igjen da, så får vi se hva som gjelder. Februar, det er jo februar. Om 14 dager, 21. februar, når kongen og jeg fyller år. For 69 år siden, da jeg ble født, så da var det så høy snø at når mamma kom fra sykehuset med meg, da, eller sykehuset, det var vel et fødehjem oppe i byen, kom jeg i drosje, men drosja den kom ikke fram, så de måtte tulle meg inn i noen blankiser eller ulltepper og bære meg hjem resten av veien da. Så jeg har jo vært ute en vinterdag før, kan du si. Det er litt snedig å tenke på. Så får vi se om det er like mye snø 21. februar i år også. Det fine med snøen da, det er jo at det lyser opp hele landskapet. Og den norske naturen trenger jo egentlig et isolerende teppe oppå plantene for at de skal kunne overleve. Så sånn er det. Stop recording. Recording. Stop recording. Ja, da var jeg ferdig med å måke hos broderen. Det tok
cirka en halvtime. Det ikke verst. Så da får vi se hvordan det blir senere. I natt og sånn. Men da har I hvert fall det gjort på, for noen timer.